Konflikter og uenighet oppstår der hvor mennesker møtes. Konfliktrådet er en arena for de involverte partene til å møtes med en upartisk mekler for å snakke sammen, få innblikk i konflikten fra den andres ståsted, og kanskje komme fram til en løsning begge kan godta. I meklingsmøtet handler det ikke om å vinne over andre parten. Det handler om å se til løsninger. Og få et innblikk i den andre partens handlinger, synspunkter, følelser. Tjenesten er gratis og tilbys over hele landet. Og det eneste som kreves er at alle parter har sagt ja til å møte. Konfliktrådet gir bistand i alle landets kommuner. Hvem som helst kan henvende seg til konfliktrådet. Meklere er lekfolk som mekler på sin fritid utenom sin vanlige jobb. Det er til sammen 600 meklere i Norge, og deres oppgave er å lede møtene og skape et miljø der det går an for partene å snakke sammen. Så fort alle partene har sagt ja til møte, så får jeg saken oversendt. Jeg tar da kontakt med partene og innkaller til en forsamtale. Der går jeg gjennom hva som skal skje i selve møtet, og jeg ber partene tenke gjennom hva de ønsker å oppnå i meklinga. Noen har jo også spørsmål om, som de trenger svar på, og da kan vi bruke forsamtalene til å svare på det. Meklingsmøtet holdes i ulike typer lokaler i den kommunen partene bor. Takk for at dere kunne komme. Det avtales tid og sted som passer for partene, gjerne på ettermiddagen eller kveldstid. Konfliktrådet jobber raskt. De fleste møtene blir holdt i løpet av 2 til 3 uker etter at saken er mottatt hos konfliktrådet. I møtet snakker vi om bakgrunnen for konflikten. Partene får utdype sin versjon av saken. Typiske spørsmål fra meg som mekler kan være: hva skjedde? Hvordan har du det i dag? Og ikke minst, hva er viktig for deg i tida som kommer? Jeg har jo gjentatte ganger forsøkt å snakke med... Ja, Robert, kan du være litt mer konkret i forhold til de sms'ene du sendte? Det er ofte bra å møtes på nøytral grunn, så stiller alle likt. Jeg ble i hvert fall ganske redd, og da blir man litt irrasjonell, kanskje. Og det å treffes da i et møterom med en megler kan være mye bedre enn for eksempel å stå og snakke over hekken. Det er verdt et forsøk. Selvsagt, hvis det er det skal stå på, så er det ingen sak for meg. Partene utarbeider i fellesskap en avtale der utgangspunktet er å komme til enighet om hva som skal til for at begge parter føler seg sett og får ivaretatt sin interesse. Det kan være økonomiske avtaler hvor for eksempel ødelagte gjenstander erstattes. Det er heller ikke sjelden at naboer som er uenige om et tre skal hugges eller ikke, blir enige om å dele på utgiftene og veden for eksempel. Jeg kan være med å ta noen greiner, men den kostnaden tar ikke jeg. Det kan også være snakk om forsoningsavtaler, hvor partene prater sammen, sier unnskyld til hverandre, og blir enige om hvordan de skal forholde seg til hverandre i fremtiden. Jeg tenker at det handler om folk som har behov om å snakke sammen, men som har manglet en god arena for å gjøre det. Min erfaring er at det å se en annen i øynene og høre deres historie er ofte det som skal til. Og det som er lett å glemme når det er en konflikt, det er at en sak har flere sider, men det har også menneskene har flere sider. Og når man møtes på denne måten, så ser man det, at her er det flere sider, og det blir lettere å forenes og finne løsninger. Det er fint der ute på Nesodden. Ja. Herlig. Jeg har både sett og opplevd at det funker å snakke sammen. Og da kan det skje at det plutselig løsner. Plutselig så kan det løsne. Plutselig så løsner det. Og plutselig så løsner det.